Godt lederskap for meg en person som inkluderer og samler folk på tvers av ulikheter mot et felles mål, og samtidig står støtt som en ressursperson for alle de rundt. Gode lederegenskaper finnes jo overalt i Norge, det er det ingen tvil om, men det er fåtall av de unge lederspirene som kommer frem i lyset og får den anerkjennelsen de fortjener, og ikke minst veiledningen for å bygge videre på disse egenskapene. Fremtiden for norsk idrett avhenger fullt og helt at vi bygger, oppunder og støtter dagens unge ledere. Derfor har Norges idrettsforbund og Assessit startet et samarbeid for å kåre 5 unge idrettsledere fra de forskjellige landsdelene. Derfor synes jeg du skal klikke på linken på siden her og melde deg på.